Hei og velkommen. I dag skal vi lage laksefilet med dill. Vi begynner med litt E169. Vi får fra den gode humøret. Så pøser vi på med litt rosa 135. Ikke for mye. Så har vi 100% ekte fiskefers. Og med alt sammen, vet du. Og så topper vi det hele med litt sitron. Så har vi juksa litt. Neste uke er det syltelaff. Genmanipulert. Følg med.